I Stavanger starter september med regn. Det kommer til å regne stort sett hele dagen i dag, men ikke så voldsomt mye midt på dagen. Men det kommer dessverre igjen til kvelden. Sure greier. I Merida, der pleier det regne 1. september, for det er byfest. I fjor så var det oppholdsvær. I dag, ja, det var strålende sol i fjor. I dag er det oppholdsvær, men strålende sol, det kan man vel knappast si at det er. Men i forhold til normalen så får vi jo en ganske ok byfest i Merida. Om det ikke akkurat blir med strålende sol. Vi var der i går en tur på festplassen, og de bildene de er foreløpig ikke redigerte, så de kommer ikke her i denne VR-bloggen, men litt sånn senere ute ved dagen dukker de vel først opp på Facebook, og så kommer de på YouTube etter hvert, og kanskje de kommer her på denne kanalen i morgen. Ja, det er skyer som dere ser, men bare det ikke regner, bare det ikke blir for kaldt. 31 grader går vel akkurat, men så skal det bikke under 30 her fremover. Og så skal det visst være regn på avslutningsdagen, det er jo trist. San Miguel og Salinas har 31 grader de også, og de har en god del regn i vente der også, så de får jo nyte de dagene de har. Alicante er vel omtrent akkurat det samme, 1 grad kaldere, 30 grader og mye regn i vente noen dager. De trenger ikke vente på regn i morse, det har de allerede, men om noen dager så feider det på en måte ut og gjør lite av seg. Stavanger, de har akkurat nå ikke så mye regn, men det har regnet i natt, som dere ser, og så kommer det igjen i ettermiddag, så skal det regne igjen i natt og hele morgen formiddag. Så det er ikke så veldig kjekt. Dette bildet var litt vanskelig å tolke, og det så veldig uklart ut fra Kristiansund i dag, men dere ser nok ikke så verst ut. 15 grader er jo ikke hvor mye det temperatur går, men det er i hvert fall sol og oppholdsvær. Etter værprognosen her, så skal vi nå se på noen opptak fra i går, men altså ikke fra byfesten, det er litt tidligere på dagen. Hola amigos. Ja, så den plakaten viste, så er det da byfest i Merida. Skal være i en uke, og åpne offisielt i morgen da. De prøvde å snike seg til med å begynne på fredag. Det var fullt kjør på festplassen på fredag. Men de fikk jo beskjed om at nei, det er den første det starter. Så de vil vel i praksis si at det starter i kveld da. Det var veldig mye folk i sentrum. Det var kjekt liv i sentrum i helgen. Så rett med siden av festplassen, der er det en liten bydel som heter Urbanisasjon de la Chiminea. Og jeg skal ta et par bilder som viser hvorfor de ikke kan ha fest hele veien. Fordi at den ligger utrolig nær. Og de som har kjøpt leiligheter der, de har blitt lovet at det ikke er mer enn en uke. Ikke halvannen uke med støy. Nei, det er et brukbart vær til byfest. Og ja, det har vært en regnbyge i dag på ca. 1 minutt. I går var det regn på ca. 45 sekunder. Men fremover nå så er det ikke uttrykt for regn i det hele tatt. Så jeg tror det blir en veldig bra byfest i Merida. Denne gangen også. I fjor også var det fint vær, men det tradisjonelle er at det der er veldig dårlig vær akkurat under byfesten. Ja, nok om det. I dag så hadde jeg en masse ærender i byen, og jeg fikk utført et par av de også faktisk. En del gjenstår for å ta de i morgen. Kanskje jeg tar en video til i morgen når jeg skal prøve å ordne de andre tingene. Ja, dette blir i hvert fall den videoen jeg tok i formiddag. Merida er en vakker by, men trær kan jo være vakre de, altså, men i Merida er det i ferd med å bli alt for mange av de. De skjuler våre vakre monumenter som de vis. De holder på å klippe plenen hele veien.
med disse her med ikke alt for effektive klippemaskinene. Men å klippe trær, det gjør de ikke. Den der maskinen der, den lager så mye støy at jeg har måttet skrudde ned contentenlyden på denne videoen ganske kraftig. For ellers hadde du ikke hørt hva jeg sier her da, altså det er noe vanvittig med bråk de lager. Og de bruker ikke hørselvern. Og de holder på i det uendelige, for du ser de ikke noe særlig effektive. Så jeg lurer på hvordan de føler seg etter en endt arbeidsdag med plenklippning. I hvert fall flinke til å vanne. Altså, parkvesenet gjør en god jobb. De holder plenen i gode stand, og parkene i utmerket stand. Bortsett fra en ting, de begrenser ikke veksten til trærene der det ikke bør være. Hver trær. Kjekt med trær, men ikke overalt. Ikke i elveleie, altså. Det skal jo være en elv, det skal ikke være en skog. Men dette er jo en nydelig akvadukt, altså. Den er 2050 år gammel nå. Dette er jo deler av samme akvadukten. Tenkte du skulle ta en liten tur inn til byen, og så kan du ikke bare ta noen bilder da. I denne gata her, som på mange måter minner litt om Pedersgata i Stavanger. En plass som da har hatt mange bedrifter. Se her, har det vært en nydelig bar, men se den fargen der, altså. Det er ikke sant, de skulle være dømte til å male det om. Ingen får jo lyst til å leie sånn et sted som ser sånn ut. Ja, det har vært mange aktiviteter i denne gaten, og det er fremdeles en del, men de fleste er jo kunk. Se det rare, smale bygget der til høyre. Det er jo merkelig bygg. Rett foran et gammelt kjøpesenter, sier Kunk. Det har de bygd om til ungdomssenter, men det er jo av økonomiske hensyn nesten aldri i bruk. Dette er det gamle lokale til fagforeningen. Veldig bra plass, men ligger litt til forfall. Det ser ut som det er noen som har tenkt å ta seg av stedet nå. Det er nok av forfall i Merida. Jeg har jo en kino som ligger her og verker de blør blant annet. Også ikke minst dette her gamle verdige handlesenteret her da. Kommersiell Ramirez. Det er jo akkurat som Marnburg i Stavanger og dette her. Men Stavanger har jo heller ikke Marnburg lenger, så det er vel bare sånn det er dessverre. Ja, og gaden inneholder jo da et av, eller ikke et av, det absolutt høyeste huset i Merida. Og det er ikke noe særlig fint altså, Torre de Merida. Det er ikke nødvendig å ha et så høyt bygg i en så liten by som her i dag. Det er nok av arealer her. Trenger ikke bygge i høyden. Midt i Merida sentrum ligger Meridas gamle storstue, kinoen Maria Luisa. Den har stått til forfalls i mange år, sett forferdelig ut, full i graffiti og plakater. Men nå har de endelig gjort fasaden ren, eller vil si de holder på med det nå, og planlegger aktiviteter i dette gamle, ærverdige bygget. Å håpe på at det blir kinodrift er vel for mye, men bare det at denne salen nå skal komme til heder og verdighet igjen, det er jo veldig kjekt da. Så her står døren nesten åpen. Neste gang kommer sikkert inn. Men vi har noen gamle bilder fra El Periodico fra 2006, når de snakket om å foreta gjenopppussing, eller gjenåpning og opppussing. Og som dere ser av bildene, så er jo forfallet betydelig. Det er ikke akkurat bare å sette i gang og vise film her med en gang. Om det er noe det de har tenkt å gjøre, da. Det tviler jeg på. Jeg tviler på at det blir kino. Der er jo mange kinoer i Merida, og de sliter alle voldsomt med driften, så vi trenger vel gjerne ikke egentlig en kino til. Her er litt av historien for de som leser spansk. Jeg har ikke tid til å oversette her. Når jeg ser denne kinoen her, så er det akkurat for meg som også ser Cinema Paradiso. Jeg har faktisk kjøpt et maleri av denne kinoen her, så... Nei, ha en riktig god dag.
Hva var det når de hette? Det eneste partiet i Norge som er verdt å stemme på. Piratpartiet.